Hei, dette her Elin Mage, og jeg jobber i Bærum skolen. Nå skal du få se en liten film der elevene har en fagsamtale med iPad, der de snakker om det å skrive en artikkel. Yes, her er vi klare for å få oppgaven. Her har jeg formulert tre spørsmål. Tema å skrive. 1. Hva kjennetegner en fagartikkel? Vis teksteksempler. Flere da, for eksempel, jeg kan vise kildene, hvordan jeg har skrevet opp kildene mine. Og så skal vi vise en tekst. Hva med den kommer du til? Til meg nå. Der, ja. Ok. For starten av en fagartikkel så har du da en overskrift. Så kommer innledningen. Som da skal forklare hva teksten din skal handle om, veldig kort. Etter innledningen så kommer gjerne hoveddelen. Og hoveddelen er delt inn i avsnitt. Og i den avslutningen så kan du godt ha litt sånn egne meninger. Er gjerne en oppsummering. Så har du gjerne kilder. Kort sagt så er egentlig en fagartikkel en faktabasert tekst med en problemstilling som du etter hvert i teksten finner en løsning på. Så vi tar bare redigere videoen hvis det noe. Det skjer med meg der. Nei, men vi trenger ikke å klippe. Så vi skal ha den. Bare sånn 2 minutter, 5 minutter, 4 minutter. Hvordan synes dere var å ha en fagsamtale? Jeg synes det var veldig gøy, men jeg lærte veldig mye av det. Ja, altså vi lærte jo veldig mye på en måte av hverandre. Mm. Selv om det er et vurdering, så blir det på en måte prøven litt mindre alvorlig på en måte. Jeg er kjapp i innen. Så jeg får mye, så jeg tenker samtidig som jeg prater det, ikke sant? Så bare, jeg synes å bare ha en kamera der, bare snakke egentlig er mye bedre, så det hadde jeg likt å gjøre mer av.